Ja. Hallaisen folkens. Velkommen til en ny video med Hodo, det bluesmann. I dag skal vi ta en liten kjøretur med Passaten. Vi skal nå ha en liten tur utover i streeten til Ågot nesten en tur. Det skal vi. Det blir litt testing av ja, om det er noen flere ulyder. Men jeg tror jeg har fått fikset det meste nå. Så heng med folkens. Dette blir en liten kjøreblogg til ut i Ågotnes. Enjoy! Manipulated my heart right from the start. Gonna be free.